För några år sedan, nog snäckon, tar vart vi en filmen, en dansk filmen. Ja. Kan du fortelle sin om vad det hände då? Ja, det var jo det at jeg og Bjørstjø Eisen, vi var statister. Det var jo nekve statister, ja. Og alle disse mennene hadde jo skjegg og hår, så det stod etter. Og nå er det at filmen lever, det skal være premiere oppe i Norrlandhus, som alle statisterne var bådnebyen. Men åren til at det var Leo, så jeg minns ikke om jeg kom tankar om eller noen annen, at han skulle hava et eller annet gav. Og så tog jeg, altså pointet til stod det bare, jeg finner ikke skjetje, ganske hår fra som mannen, så det nå for å barbera seg. Så man bruker det til okkurst. Nå, men det enda vi, at jeg gjør det, sier meg en pulte ur gamle førskon trøtjon, og så fikk skjegg og hår kjendande, ikke så rævlig nek, men som gjør det. Og så sier meg at jeg ser man av myndene hvordan det ser ut, en pulte, og stapper jeg skjegg og håren ui, altså ikke ødel fotlet ui, jeg har ikke nok. Og så gjør jeg så en plastikkstrupe attanfor av putene, som man kunne sutja håret ut i jøknene. Og så dukkene som gjør statistene, det er altså kopier av statisten. Her brukte jeg skjeggje hva heter han, fukla for Nils Midtjord. Det er egnet seg best, det er til mannen, og så brukte jeg mitt egnet hår. Det var ikke vært så lengt som jeg brukte til damene, eller statisten her. Og ja, så stand det her liksom inne i pultene og kea bors ur, og så det er rådskående. Og han ble så øyelig glad. Jeg spørste han, nå hadde vi 25 års jubileum, og Nils Malmros var her oppe ved noen sjøvnlagere. Og så spurte jeg han om han sier jo i talene, som han helt, at dukkan stod enn i sofaen i tjåen. Så det var ordentlig stortligt. Så han var grulig glad for henne. Det var nok stortligt påfunnet. Ja, hon var ordentlig. Onkel hade ganska sin vemmel till att checka. Ja, det kan være. Men nu er han lakne, så jeg tycker ikke han tenkte så tungt. Ordentligt stortligt.